Hei! Velkommen til oss. Velkommen til oss på Kværner i Gamlebyen i Oslo. Vi er nå i en gammel arbeiderbolig fra 1920-tallet. Hvor vi har bodd nå i 16-17 år. Vi her er da stue og kjøkken. Vi har åpnet opp, slått ned ganske mange vegger, satt inn stor jernbjelke for å få mest mulig lys og åpenhet i leiligheten eller i denne delen. Trives veldig, veldig godt. Vi har valgt et, som dere ser, svart kjøkken med hvit sånn komposittplate da, som går i ett med vasken. Da. Synes den er veldig, fungerer veldig fint. Fin nærhet til spisebord, og her har vi valgt da, å bruke forskjellige stoler. Vi har samlet opp i løpet av ganske mange år. Da. Så det er alt fra designerstoler til IKEA, til Arva og litt forskjellig. Spisebordet har vi kjøpt, overtok vi etter en lunsjbar nede i Oslo sentrum, som skulle legge ned da, for sikkert 18 år siden eller sånn. Så vi har hatt det i mange år, blitt glad i det. Vi har mange plass til mange, og mange hyggelige stunder her. Fordi at kjøkkenet ikke skulle liksom bli så stort og overta hele stua, da, så valgte vi en liksom lur løsning som vi synes selv. Da. Vi har en liten bod her, da, som er liksom en forlengelse av kjøkkenet. Hvor vi har kjøkkenmaskiner, og ellers oppbevare det vi vil ha rot. Da. Det er lettere å holde ryddig når du har en sånn. Så det her er da TV-stua. Vi har norsk designsofa som vi har arvet av naboen, faktisk. Veldig happy med det. Det er liksom en flerfunksjonell stue da. Jeg er veldig fornøyd med at vi har satt inn peis. Det er jo et gammelt hus og litt trekkfullt på vinteren, så den varmer deilig. Og vi ser den fra alle vinkler. Vi har en sofa fra IKEA. Den stolen her kjøpte vi når vi var på tur. Ja, en av de første turene vi var på i Borg, og den har liksom hatt det i 20 år, da, så den har fått en fin patina etter å stå i masse lys og sol. Lampa her har vi også et forhold til. Den kjøpte vi i Amsterdam når vi var på tur. Ellers så er vi glad i kunst, da, og har et sterkt forhold til bildene våre. Fotografi av Vincent Hansen, og synes han Terje Resel er superdyktig grafiker. Da. Så det betyr litt. Så har vi et lite do her. Her ja. Så har vi på vei opp har vi en liten garderobe her, i tillegg til heng. Og så skal vi opp i andre etasje. Der har vi fire soverom. Så vi har bad her inne. Her pusset vi opp for 2 år siden. Og valgte flise da, på de fleste veggene. Det er praktisk. Så vi har marmorflise da, på gulv og vegg, kombinert med hvite. Stor, deilig dusj med dusjvegg også. Og her var det gamle badet, da var jo da en sånn dør også inn til neste soverom. Her fikk vi bygd da, inn i nisjen, da, sånn at det slipper å ta plass ut i rommet. Så det funker veldig bra. Og i gangen her så tok vi litt av gangen da, før badet skulle bli større. Og det her var da det var opprinnelig en tomannsbolig. Så her var det kjøkken. Så vi har valgt å beholde de gamle flisene fra det gamle. Jeg synes det er veldig sånn skjerm til huset og til rommet. Bak meg her er det soverommene til ungene. Og de er sånn halvveis rotet, så de skal ikke gå. Her er soverommet til meg og Jan. Og det er lyst og åpent og god plass da. Så vi har kommoder fra IKEA. Og så har vi garderobeskap bak her med heng. Og der har vi bare valgt å bruke gardiner foran da. Gjør litt mykere inntrykk. Yes. Vi blir videre her. Bokskapet her er fra IKEA. Vi har jo litt bøker sånn mange plasser, men den her samler liksom
gjøre det ryddig, og samtidig så kan vi ha frem de bøkene vi vil. Da. På vei opp her har vi en veldig deilig liten balkong, som er super med morgensol og kveldsol. Det er mye på sommeren. Og så skal vi på loftet. Og loftet har vi... Det var opprinnelig et råloft, da. Så har vi et lite vaskrom sånn her. Så det har mannen min, Jan, har innredet det. Her er kontoret mitt. Lite, men praktisk. Så her har jeg det jeg trengte til hjemmekontoret mitt og ting. Og her er loftstua. Et deilig og lyst og åpent rom, da. Det er helt supert. Så her er det hele familien bruker det, da. Ungdommene bruker det til har masse venner på besøk. Og mannen min bruker det jo mest, da, som dere ser. Her er det LP-plate, som han er veldig, veldig opptatt av. Til det ganske nørde. Vi bodde jo her faktisk i begynnelsen, da. Når vi liksom, for å få råd til å bo i huset og sånn, så bodde vi på loft og andre etasje, og så leide vi ut første etasje. Så etter hvert som årene har gått, så har vi kunnet overta hele. Så det er veldig deilig. Så vi stortrives her. Ja, da har du fått se det som er. Tusen takk for besøket. Da skal jeg gå og spille litt her borte. De tror jeg selv.